Hallo Luken, og hjertelig velkommen til en ny F1 2018 Challenge. I dag så skal vi gjøre en annen flott, annen kul utfordring. Det er at vi skal starte løpet med minimum bensin som overhovedet mulig. Skal vi se, jeg bare tar Ferrari, og så passer Petter. Og så tror jeg at jeg velger... Vet du hva? Jeg velger Circuit Paul Ricard, for den er jo veldig svingete. Eller jo... Ja, vi prøver oss på Paul Ricard. Skal vi se... nå setter jeg opp... jeg har vanskelighetsgraden opp på 85. Sånn. Og så setter den på 25% løpsdistanse. Ingen formation lap, ingen fokusering, eller... practice. Skal vi se. Skal vi se, gå inn på race strategy. Jeg skal starte med ultrasoft, så skal jeg inn og pitte til supersoft. Men, nå skruer jeg ned... nå skruer jeg så lavt som overhovedet mulig. Ja, for da må jeg sette på fuel lean i hele løpet da, for å sørge for at jeg har nok bensin til å fullføre hele løpet. Så det skal bli tøft. Da trenger vi bare å sitte i gang. Det her er løpet i gang. Sett den på lean i hele løpet. Så vi ser hvordan det blir. Bra, så gir vi oss første sving. Jeg tar ikke ta sjansen på Kimi Räikkönen, men det er noe... Det er Verstappen som prøver å snike seg inn på meg. Nei, ta det med ro, ta det med ro. Jeg er trangt til første svingene, altså. Hør så. Der, ja. Det er jo solnedgangen, altså... Ja, ja. Det går vel greit, det. Der måtte Verstappen gi seg. Alright, nå er jeg på denne restriktningen her. Som dere kan se på måleren, så går det faktisk gradvis oppover. Så det lover veldig bra. Men det er et langt løp. Bak Ricardo, ja, jeg må prøve meg på utsiden, fordi han prøver å forsvare seg. Det er ikke så rett på utsiden, men den neste sving er en ny sving. Jeg kan ikke gjøre det. Hehe. Nå er det Räikkönen som er neste. Oi, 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 oi. Det blir sandwicha. Med Ferrari i midten, og begge Mercedesene på hver side. Oi, ja, jeg klarte å ta 2.2 i en smekk. Eller kanskje. Räikkönen. Skal Kimi ta en muro nå? Ta en muro. Ok. Oi, ja, jeg får gi deg plass, jeg. Ja, det får du meg. Å nei, Ricardo! Nei, nei, nei. Å, jeg låser opp. This lap. Keep an eye on your distance to the speed limit line as you approach, and make sure you don't speed. Oh.
nå skal jeg inn og bytte til soft, nei, Supersoft. Sånn. Complete, go now. Ok, jeg har fortsatt lite bensin, så jeg får bare spare enda litt mer. Slik at tallene blir til grønn, også pluss tall. Og da har jeg nok bensin til å fullføre løpet. Ok, nå er det bare 400 igjen, og som man kan se så er tallene på grønn. Med plusstall foran, det betyr at jeg har nok bensin til å fullføre løpet. Men for å være på den sikre siden, så setter jeg lin opp, så setter jeg på lin helt inn til en 0,50. Og da kan jeg skru opp, for å kjøre litt fortere da. Right, the car behind has come in to put on the ultra soft tire. That's the car behind, now on the ultra softs. Ok, nå skruer jeg opp på standard, så da har jeg nok bensin til å fullføre løpet, og så forbrenne det litt grann, hvis jeg ønsker det. Ja, da er det bare to svinger igjen, og det virker som at jeg kommer på fjerdeplass, med nok bensin til å kutte over målstreken. Så jeg skal si at denne challengen var bra. Okay, pick up rubber and bring it home. So Mercedes have won it, and what a great race it was. And I have to wonder, Anthony Davidson, just what set them apart from the competition here? Well, I'd say it's just raw pace, plain and simple. I mean, we could sit here and talk about strategy all day, the overtaking, looking after the tyres, but at the end of it all, if you want to win, you need a package that's got the speed over everyone else, and that's exactly what they had today. And here are our podium drivers today after that excellent race. They've excelled here, as they so often do, and it's a well-deserved victory. Mercedes, then, are on top today. Yes, jeg har klatt opp to plasser, så det er ikke så verst det. Et lite råd er at hvis man har rød tallet på bensinforbruket, så foreslår jeg at du skrur ned forbruket, og sørger for at du har nok bensin til å komme deg inn på målstreken. Og ikke minst så er det ulempe, er at når du skrur ned forbruket, så mister du litt mer tempo. Så mister du tempo, altså. At du kjører saktere. Så det er veldig greit. Det er veldig greit å spare, men når tallene er på 0,50 pluss, så kan du skru opp forbruket til det er tilpassende stilling. Så det var minimum bensin challenge for denne videoen her. For denne utfordringen. Jeg vil bare si tusen takk for at du så på, og så så er det faktisk snaut to måneder til det nyeste Formel 1-spillet skal lanseres. Og imens så blir det ikke noe flere Formel 1-videoer i det hele tatt. Men jeg kan gi dere Formel 1 F1 2019 nyheter på hvilke nye funksjoner som kommer i det nyeste Formel 1-spillet. Og det har spoilet er at de som har vist frem på annonseringsserien er at Formel 2 er med i spillet. Så jeg bare gleder seg til det, folkens.
Og inntil da, så vil det ikke komme flere gameplays fra Formel F1 2018. Så det kan være siste gangen da. Ja, ja. Men jeg kommer sikkert tilbake til den spillet en dag. En vakker dag. Tusen takk for at du så på denne videoen. Ses vi til en ny video snart. Ha det bra. We'll be right back.